ikke gå glipp av Eureka på Disney Junior. Men først kommer enda et magisk øyeblikk. Eureka og vennene hennes leter etter en hemmelig hule. De har hørt at det finnes bioluminiserende skapninger som lyser opp mørket med sitt eget lys. For å finne dem må de først komme seg gjennom hele hulen. Men de hadde ikke regnet med at det skulle være så veldig, veldig mørkt der inne. Går det bra, Barry? Ja, men jeg tror jeg gikk på en vegg. Ok, ikke noe problem. Har dere flere øresnegler? Vi trenger bare litt mer lys for å finne veien. Eureka, jeg ser noe som lyser. Kanskje en øresnegle, eller kanskje et lite skinnende huleinsekt med små skinnende huleinsektøyne. Ok, jeg løfter den. Der inne krystallen har omfortalt oss om. Og gjett om vi klager noe av det. Kjøre solstråler gjennom krystallen, snu den og hold heit. Og så sender du ut masse skinnende lys. Jeg har det! Barry, kan du holde denne stødig? Skal bli. Og Pepper, om du kan holde den der. Ok. Så, når vår lille sikksakk-stråle treffer den store krystallen vår, så vi lager mer lys. Oi! Vi klarte det. Takket være deg, Peps. Du fant alle de beste tingene, Pepper. Jeg er god på å finne ting. Men hvor er veien videre? Jeg tror dette er enden av hulen. Hva? Det kan ikke være enden. Nei, det er ingen selvlysende dyr her. Kanskje vi er i feil hemmelig hule? Jeg vet ikke. Det betyr jo at jeg har gått gjennom denne mørke hulen for ingenting. Jeg har lært meg å ikke være redd for ingenting. Kanskje? Å nei, vi bør være i riktig hemmelig hule. Og det bør være et sjeldent vesen i enden av den. Glitremaur, en skinnende fisk, hva som helst. Pepper! Pepper, går det bra? Ja, på en måte. Kan du se oss? Jeg lyser med lyset. Nei, for jeg har lukket øynene. Det er løsningen min. Vent, nei, du må åpne de. Du må kunne se oss for å finne oss. Nei, takk. Må bare holde de lukket. Ok, da kommer vi ned til deg. Lag litt la-la-la-la-la-la-la-lys. Lag litt la-la-la-la-la-la-lys. Du er kjempeflink, Pepper. Er det sant? Ja, det er helt sant. Du er veldig modig. Det er sant. Yep. Og nå er det bare litt mer mørke. Ikke noe nytt. Ingenting annerledes. Dette klarer du. Barnemat. Jeg klarer dette. Ok, jeg tror jeg er klar til å åpne øynene, så jeg kan finne dere. Eureka? Barry? Jeg tror jeg fant lysedyrene. Og jeg tror jeg fant sklia! Joho! Oi! Dette er bioluminescens. Jeg har aldri sett noe lignende. Og så, ved bruk av oppfinnsomheten sin, klarte de å komme seg til enden av denne mørke, mystiske hulen. Men enda viktigere enn det, de oppdaget at venner er utrolig gode på å hjelpe deg med å overvinne frykt. Abonner for flere morsomme videoer, og følg med videre på Disney Junior for å se alle dine favorittserier.